Bane NOR har ansvaret for å drifte, vedlikeholde og bygge ut jernbanen, slik at enda flere reisende kan ta toget i fremtiden. Vi er ikke fornøyd med det antallet feil vi har på enkelte strekninger her i Østlandsområdet, så vi trenger å forbedre den, samtidig som vi må koble inn de store prosjektene våre, sånn som Follobanen og ikke minst store prosjekter i Drammen. Viktor Hansen har også en gladnyhet å by på til alle som skal ut og reise kollektivt inn og ut av Oslo-området i sommer. Du, nytt i år er at vi har fått tak i et fint areal her nederst i Tollbugata, som du ser ligger like ved Oslo S her. Det området her har vi nå for å avlaste spor 19 ved Oslo S, slik at trafikken skal gå så sømløst og komfortabelt ut i gata som det er mulig å få til underveis i sommertrafikken. Viktor Hansen lover også kraftige forbedringer i informasjonsopplegget til de reisende denne sommeren. Vi har tatt i bruk enda flere og større og kraftigere signaler, altså de gule skiltene som da marker buss for togplassen, slik at de reisende enkelt skal kunne orientere seg riktig og oppleve det som sømløst og komfortabelt. I tillegg så viser vi bussavganger på de skjermene som normalt viser togavganger, så det blir spennende å se hvordan reisende opplever det i sommer.